på neste på programmet. Og til å fortelle oss om din, så har vi Mette Gårdvik og Karin Stoll, som skal fortelle oss om den. Der. Vær så god. Ja, tusen takk. Ja, jeg heter Karin Stoll. Jeg har jobbet i lærerutdanningen på Campus Nesna. Og av naturfaglærer. Ja, hei hei. Jeg heter Mette Gårdvik. Jeg er kunst- og håndverkslærer. Muligens den eneste her på konferansen. Men jobber også på Campus Nesna. Og vi har jobbet mange år i lag og utviklet en del tverrfaglige undervisningsopplegg hvor vi bruker stedet aktivt i læringsprosessen. Og en, ja, nå har vi hørt om eventyr. En liten fortelling eller eventyr, det er jo den fortellingen om den samiske stjernehimmelen. Så vi skal ta dere med på en liten reise. Eventyrreise. Eventyrreise. Jeg tror ikke den virker. Virker ikke, nei. Ja. Så presentasjonen omhandler erfaringer fra gjennomføring og resultater fra en evaluering av dette FoU-prosjektet. Og vår problemstillingen var ja da, eller hovedmålet med dette prosjektet var å fremme interesse og en dypere forståelse for forestillingene om den samiske stjernehimmelen i barnehager, skoler og i lærerutdanningen. Ja, det her skal kanskje naturfag ta seg av. Når man begynner å gå mer sånn i himmelen og ja, de tingene der. Ja. Så vi kjenner ja, nå sa du ja, naturfag skal ta seg av den, så tar jeg den. Mange av oss kjenner ja til stjernehimmelen og stjerneting, og spør jeg det bare, hvem kjenner stjerneting fra den griske mytologien? Ja, så det er en del. Kan dere navn til noen samiske stjerneting? Er det noen her som vet noe om den? En. Det er bra. Så vi kan ja mye eller litt om om stjernehimmelen, og vi bruker ja mest den griske mytologien. Men den samiske mytologien om stjernehimmelen, den er veldig lite kjent for oss. Og den norrøne mytologien, den er faktisk ikke kjent i det hele tatt lenger. Brønn av det blir overtatt av den griske, og den fortellertradisjonen i den norrøne, den blir borte. Og når vi ser på den samiske stjernehimmelen, så er ja det sentrale stjernebildet regnstyr. Jeg skal komme tilbake til det. Og det er ja ikke overraskende, siden det er det samenes mest verdifulle dyr. Og det vi ser da på himmelen, når vi følger den fortellingen om den samiske stjernehimmelen, det er en kosmisk jaktscene på et regnstyr. Og det er flere jegere og mange folk som hjelper til og er involvert. Litt for meg er ikke norsk, men for meg er det litt rart at den er så lite kjent. At vi kjenner alle de griske helter og fortellinger, men ikke den samiske, som er egentlig mye mer nært den kulturelle identiteten vi har om jakt og fiske og om bruke friluftsliv for å være ute. Så jeg vil egentlig ikke si så mye om den kosmiske jakten, jeg vil heller prøve å vise dere en liten film. Ja, som sagt er det en jakt, og det er et reinsdyr i nordsamisk fortelling og en elg i sørsamisk fortelling. Så det som vi skal si nå, det er den sørsamiske varianten av den fortellingen om den samiske stjernehimmelen. Samie, samene, har i mørketida brukt kunnskapen om stjernenes systematiske bevegelse på himmelen, både som klokke og kompass. Den himmelske jakten.
Den himmelske jakten gjentar seg natt etter natt. Hver natt springer sarve, den store elgen, over himmelen for å komme unna jegeren Favna, som står klar med Favnan Daufkse, Favnas spente bue i sin hand. Selve jaktscena begynner tidlig på kvelden, hvor jegerne kommer til syne på himmelvelvingen, en etter en. Favna står klar med buen og sikte på sarve, mens de andre jegerne, skiløperen og kona, prøver å hjelpe til, sånn at Favna kommer i skuddhold. Favna har spent buen, men tør ikke å skyte, fordi nortenestet, polarstjerna, er midt mellom han og sarve. Nortenestet er den stjerna som holder himmelen opp. Hvis nortenestet blir truffet og kommer ut av sin posisjon, betyr det verdens undergang. Hvis Favna ikke treffer sarve med pilen sin, men i stedet skulle treffe nortenestet, da detter himmelen ned og knuser hele jorda. Verden vil begynne å brenne, helt til det ikke lenger finnes noe igjen. Samtidig som Favna kommer frem på himmelen, kommer også Favnan Bøsteke, Favnas motstander, frem på en annen kant på himmelen. Han vil også være med på jakta. Nå kommer også to tjoiketeier, skiløpere, ledsager av hunden Biene, og blander seg med i jakta. Et stykke nedenfor kommer Gallan Bernie, Gallas tre sønner i full fart. Gallan Bernie tilhører solslekta, og det var dem som oppfant skia. Etter Gallan Bernie følger tre gibne gutti, kjelebærere, som skal samle blodet etter sarve i kjela. Den gamle mannen Galla, far til Gallan Bernie, viser seg også på himmelen for å se hvordan det går med jakten til sønnene. Boerje Saka, den eldre kvinnen, kommer også fram og blir med i jakta med hundeflokken sin. Hun roper og terger sine hunder på sarve, som skynder seg over himmelen for å komme unna. I løpet av en natt med intens jakt må de innse at sarve er vanskelig å ta. En etter en må jegerne gi seg. Galla først. Og sistemann er Favna. Sånn fortsetter sarve sin beiting inn i morgendagen. Så som dere så i den filmen som ble laget av Sørsamisk senter, så er det noe stjernen som er himmelsnaglen og har en sentral plass. Og vi kan finne den når dere nå lite etter service i natt. Når dere går fra Karlsvogn, opp, altså Storebjørnen, opp til Lillebjørnen, så ser dere, finner dere noe stjernen, og det er selve himmelsnaglen som holder himmelen oppe. Og så har vi sett den sørsamiske varianten i undervisningsopplegget, bruker vi det nordsamiske, siden vi bruker undervisningsressurser fra Vitensenter i Tromsø og fra naturfag.no, som er for nordsamisk. Og karakterene er litt andre. Altså, det er en reinstyr som heter Sarvis, og så har vi de to skiløpere som heter Tjøgit, og ellers er det egentlig ganske likt. Og Sarvis kan dere finne egentlig ganske enkelt hvis dere kjenner til Cassiopeia, himmelsvin. Så det er ansiktet til selve reinsdyret, det er et kjempesvart stjernebilde som
springer over natt i himmelen hver natt. Ja, det kan vi egentlig gå videre. Bakgrunnen at vi har utviklet et undervisningsopplegg, det egentlig at med overordnet del kom det en rekke endringer i forhold til tidligere læreplaner, og det samiske kom, ble egentlig mye mer tydelig enn det var før. Og det står at den samiske kulturarven er en del av kulturarven i Norge, og vår felles kultur har forutviklet seg gjennom historien og skal forvaltes av de nå levende og kommende generasjoner. Jo, vi ser at det finnes kompetansemål om temaer i mange fag, og også i kunst og håndverk og i naturfag, så det var ja midt i blinken da for oss å jobbe med det videre. Kort om undervisningsopplegget. Så vi var, har brukt det både i videreutdanning for lærerne, i lærerutdanning og også i skolen. Og da har vi brukt egentlig en hel dag eller to dager for hele opplegget og hadde det også i en større setting, at det ikke var bare sånn happening. Altså på skolen hadde barn over lengre tid jobbet med solsystemet, naturfag, og også hadde vi en del av den undervisningen. Og så kan vi jo si at vi fokuserer veldig mye på å gjøre. Det var jo så fine referanser til Dewey i forrige innlegg, og det er jo akkurat det vi prøver å gjøre. Altså, du må den kroppsliggjorte og erfaringsbaserte kompetansen. Ja, men vi hadde likevel en liten teoretisk innføring, eller en større, om universets solsystemet, og om, også snakket om den samiske kulturen som norsk kulturarv, og om samisk mytologi og den selve jaktscenen. Og så hadde vi også en teori om skinntrykk i Norge og den tradisjonen, og landart som i bruk av undervisning. Så ser dere litt av det vi har gjort. Så det var ganske variert, både ute og inne, så vi har lagt stjernehjul, stjernekikkert, og brukt en del ressurser som ligger på naturfag.no. Og så har vi også jobbet praktisk estetisk. Vi har lagt med noen bilder fra, vi har jo vært ute i forskjellige arenaer og jobbet med det da, men her ser dere eksempler fra hvordan vi bruker landart, altså naturmaterialer. Det handler jo også mye om sted og de materialene som er tilgjengelige akkurat der og da. Og det her med respekt for naturen, at du ikke bryter ned, men at du bruker det på en måte som er tilgjengelig. Og her ser dere da eksempler fra skinntrykk, hvor elevene var med og lagde stempel i gulrot. Da spiser de litt gulrot og tar ut litt stempel og ordner og koser seg. Men i hvert fall, så, og det er liksom et sånn felles prosjekt at alle ungene er med, og de får bestemme hvor si stjerna skal stå henne da. Så det krever en del samarbeid og bli enige og demokratiske prosesser. Som ja, blant annet de tre skiløperne da, hvor de er lagd mer skulpturalt. Også som på det bildet i midten, hvor de da er lagd om våren. Og det er da filmer med droner, de var ganske store. Ja, sikkert 2-3 meter i høyden på de. Og så brukte vi også tekstiltrykk da, der vi ikke har skinn tilgjengelig. Men vi prøver å tenke på det her med autentisitet, at det skal være på en måte litt ordentlig og, ja, det vi gjør. Ja. Og så ser dere også nederst der hvor vi var ute med studenter på tur, langtur, og hvor vi overnatta. Med han Stein P. Åsheim. Det var med Stein P. Åsheim, selveste. Om natta der var det, jeg tror det var 15-20 minus, stjerneklart og helt blekkstille. Så det er faktisk tellyset vi klarte å sette akkurat ned der da. Og de er selvfølgelig fjernet alle sammen etterpå. Men i alle disse aktiviteter måtte deltakerne bruke den kunnskapen for å projisere stjernehimmelen ned på bakken. Og vi var veldig nøye at det var nøyaktig etter tid og klokkeslett og måned at de måtte virkelig lære seg å orientere seg på stjernehimmelen og bruke det aktivt i disse kreativskapende oppgaver. Så ser vi mange sliter med å skjønne at ja, men du, det du ser der oppe sånn, det må du, hvordan kan du få det ned på bakken? Så det krever litt. Og så må de bruke kompass og orientere seg. Og bare det å finne nord kan være en utfordring, faktisk. Ja. Så har vi forsket litt på dette også, eller evaluert opplegget, og da har vi gjennomført en kvalitativ undersøkelse. Og brukt to caser, vi har brukt elever, og så har vi brukt lærere, og med eleverne har vi gjennomført et fokusgruppeintervju. Og lærerne, altså i et videre utdanningskurs, som hadde opplegget
sammen med oss. De har vi hatt et kvalitativ spørreundersøkelse, og så brukte vi konstant komparativ metode, eller grounded theory, for å komme fram til resultatene. Så da ser dere hvordan vi gikk fram i prosessen og kodet datamaterialet. Så kan vi si litt om resultatet, eller våre funn. Det våre funn er jo da at historien om samisk mytologi finnes i liten grad i lærebøker, og det er jo noe å tenke over for dere som skriver bøker, som vi tenker på. Og få deltakere hadde kunnskap om den samiske stjernehimmelen, og det ser vi. Vi har gjort det ganske mange ganger, og det går igjen at folk har veldig lite kunnskap om det. Ja, og så ser vi også det her med at de setter pris på å jobbe praktisk estetisk. Altså, hva, det å gå ut i snøen, gå ut på bakken, altså gå ut, bruk uterommet, og ikke bare på en måte sette på i et klasserom og jobbe med de materialene der. Det betyr enormt mye av det at man kommer seg ut. Ja, og det har jeg, du sagt, altså tiltakene likte de kreative utfordringene med å gjenskape den kosmiske jakten med Lendert ute, og de var også veldig engasjerte og dramatiserte det hele. Altså, elever var veldig ivrige å legge seg gjennom den fortellingen og skjute reinsdyret. Og også bare å ha med et reinskinn og kunne trykke på det gjør så mye bra for å få elever som har faktisk kjent på det å bruke kroppen for å sanse det. Så vi hadde det i en større kontekst, lagt i mat og lagt i en setting rundt dette, at det var litt mer autentisk. Med lærerne har vi vært på samme senter, tror jeg, og gjennomførte det. Og så fikk de erfaringer med hvordan det var å leve og navigere i mørketiden uten å ha en mobiltelefon og en kompass, og måtte finne fram og, i natta. Oi, ingenting nå. Ja, og så var vi da tilbake og spor, de husker nå. Og de husker historien og aktivitetene. Og det, vi ser jo at det de får gjør at de husker det bedre enn at man bare står og har en fortelling og ferdig med det. Og så husker de navn på de forskjellige aktørene. Og det var jo veldig artig å se etter et år, faktisk, når vi kom tilbake. Så det gjorde, husk dem, rett og slett. Ja, og så igjen, andre framhever samarbeid og muligheten for å bruke kroppen til å lære. Og det her med å kommunisere, og det å bestemme, og det å på en måte være en gruppe som fungerer til sammen, er viktig. Og så ser vi at de satte pris på at det var på en måte, altså man kan jo gjennomføre det hvor som helst, men at man lager en litt autentisk setting rundt dette, det satte de veldig pris for å få en sånn helhetlig erfaring og opplevelse, at de forsterket disse opplevelser og hjelper også at de husket bedre. Og så svarte spesielt lærerne at de synes de praktiske estetiske læringsformer gir dem mulighet til å trekke en rød tråd mellom fagene og skape en autentisk opplæringssituasjon preget av en helhet. Og at det også bidrar til at deltakerne får en positiv opplevelse som de husker og gjerne tilbake at det er faktisk gode minner. Og det hjelper dem til å forstå og til å huske og lære. Ja, så igjen, prosjektet viser å være viktig for å øke kunnskapen og interessen for den samiske mytologien om stjernehimmelen. Og ikke minst det avgjørende å følge læreplanens intensjoner og undervise i temaet. Og igjen for å løfte den delen av vår felles kulturhistorie. Og så som dere ser nederst der, en større innsats og fokus fra utdanningssystemet er nødvendig for at prosjekt som de her skal implementeres i lærerutdanning og skole. Og både i forhold til bruk av uteskole og det samiske elementene i læreplanen, så blir de ofte ansett som en sånn happening, og spesielt rundt 6. februar. Og da har vi to timer med det, og så er vi ferdige. Men det skal implementeres gjennom hele året. Og det skal også vurderes. Altså, det har også lærerne. Det var litt oppsiktsvekkende for oss, på grunn av spørreskjema og svarte lærerne, at de syntes det var så viktig at de hadde en tverrfaglig og stedsbasert, og at de fikk gjøre det,
Men så spurte vi også om de har gjennomført det, og da var det bare en fra 34 lærerne som faktisk har gjort det på egen skole. Så det er jo interessant å følge opp hvorfor det er så vanskelig faktisk å gjøre det med sine elever. Ja. Hvis man selv har erfart hvor viktig det er for egen læring. Ja. Thank you.